Hei og velkommen til påskefredagssending i fredagspraten. Vi står nå foran en av de viktige høytidlighetene i vår tid, nemlig påsken. Denne uka har vært spesiell, krevende. I begynnelsen av uka så tok hele Norge avskjed med en solid fagforeningsleder ved bortgangen til LOs leder som døde brått og uventet. Og det er trist fordi mange av oss kjente den. Han sto også faktisk på en planlagt gjesteliste hit til fredagspraten. Så det er å lyse fred over Hans Christian sitt minne. Uka har også vært tøff fordi det fortsatt er nye tiltak knyttet til pandemien. Men likevel så er det viktig å se håpet og mulighetene. Og vi er veldig glad for at vi i denne fredagspraten sammen med vår egen Lise Ruud Torkildsen har fått Oslos første kvinnelig biskop, faktisk. Kari Weiteberg som ukens gjest. Hjertelig velkommen, Kari. Tusen takk. Og hvis den observante seer ser at vi tre, eller Lissi og jeg, har en litt annen bakgrunn enn Kari, så er det fordi at Kari er en biskop som vil ha full åpenhet, og ikke noen kommersielle bilder. Slik at dette er en biskop som står for åpenhet. Og jeg har lyst til å spørre deg, Kari, sånn innledningsvis, altså, vi står nå ved innledningen til en høytid som har et innhold og budskap om å offre. Man kan ha ulike holdninger til budskapet i det som ligger der, men mennesker har nå i hvert fall over et år i verden, i Norge og her i Oslo, offret mye i forhold til pandemien. Og påskens budskap er jo også offer. Hvordan tror du dette vil prege oss i denne påsken, både som mennesker og samfunn og som land? Først tusen takk, og takk for et veldig stort spørsmål. Nå kan vi jo sitte og snakke om dette i mange timer. Men det er klart, dette er jo andre påsken for oss inn i pandemien. Så det tynger, og det er tyngende. Og vi har nå erfart i Oslo-regionen, som jeg er biskop, at vi nettopp har denne tredje bølgen. Og så skal vi inn i påsken. Noen drog til hytte, men vi vet at veldig mange av oss har heller ikke den hytta. Så hvordan kan vi være sammen og markere påske? Du nevnte at påske var offer. Jeg tenker veldig mye på solidaritet. Og at Jesus faktisk lir med, er medlidende. Og at vi i påskeuka går gjennom alle disse dagene sammen, som egentlig er ting som er rotfestet i oss alle. Den der totale ensomheten og den totale gudsforlatten. Gudsforlatthet. Og så skjer det noe på påskemorgen. Og det kan vi kanskje møtes og snakke om da. Men det er jo litt derfor jeg er biskop, og det er derfor det er også godt å lene seg mot ei kyrkja og ei tru. Det er at jeg tror jo at kjærligheten vinner til slutt, og at håpet vinner til slutt. Men vi må igjennom alt det andre, og det er det påsken handler om, er å ta oss langt ned i djupet og forhåpentligvis litt opp igjen. Og det er til å bli klok av. Det er alltid klokt å snakke med andre mennesker. Jeg lærer noe hver dag når jeg snakker med andre mennesker. Og jeg har lært mye av deg, Lise, om dette. Hva tenker du, Lise, om påskas innhold da, i forhold til den situasjonen vi står oppe i, både dine medlemmer og, du, og din egen familie og situasjon? Nei, først og fremst vil jeg også si hjertelig velkommen til Delta. Jeg håper det er lov å si, Kari, og veldig, veldig flott at du kunne ta deg tid. Både pandemi, men også for vi nærmer oss en høytid som jeg er ganske sikker på du har. Og viktige oppgaver som skal gjennomføres i, så det setter vi jo veldig pris på. Nei, Deltas medlemmer har jo mangfold av medlemmer både i yrkesgrupper, men helt sikkert også i religion. Så noen går jo inn i påsken med det religiøse tegnet, og andre går inn i påsken kanskje med rett og slett at det er noen dager fri, og noen dager man kan bruke samme familie forhåpentligvis, selv om det er ganske stusselig i disse dager og disse pandemitider, men er likevel rom for ettertanke uavhengig av hva slags trosretning man har. Så det er mitt viktigste innspill nå, tror jeg, til alle Delta sine medlemmer, er vel å prøve å finne
Og denne vanskelige tiden er vel å prøve å finne glede i noe kanskje bitte lite, men allikevel prøve å finne glede og ro i noe som betyr noe for deg og dine. Og det kan være veldig ulikt fra person til person, og det er egentlig bare du som vet det selv. Så prøv å finne din ting, selv i den tiden vi er i, som gjør deg litt glad, selv om vi både begynner å bli utålmodig, lei og sliten av å stå i en tøff pandemi. Hvis jeg bare kan tilføye, så er jo det fine med påsken er at den ligger på våren. Så det å gå ut og bare finne den første hestehoven, og det kan høres barnslig ut, men for enkelte av oss så er det liksom det lille ekstra som minner oss på om at det kommer fram nytt liv. Ja, Kari, mange av oss kjenner sterkere nå på kanskje ensomhetsfølelsen og utenforskapet i denne høytidigheten, både fordi at de ytterligere tiltakene som kom nå fra myndighetene denne uka, gjør at menneskers livskvalitet på en måte forringes ved en frihetsfrarøvelse. Det gjør oss mer isolerte og får svært mange mer ensomme. Og du innledet det første spørsmålet med å si at påska inneholder begrepet solidaritet. Hva tenker du om hva bør vi formidle til hverandre nettopp med det utgangspunktet i en tid hvor flere kjenner ensomheten og utenforskapet? Altså, jeg tenker veldig masse på hvordan vi snakker til hverandre, og hvem er dette vi-et. Oslobiskopen har jo vært bymisjonsprest i veldig mange år. Snakker om meg selv i tredje person her. Men jeg kjenner veldig masse av gatas folk, og jeg kjenner også veldig mange som bor alene. Og da kan det være ganske, det kan nesten være å få et litt sånn slag i ansiktet hvis vi bare hører, og nå er det påske, og la oss dra til hytta sammen. Det kan bli sånn selvforsterkende. Så solidaritet for meg handler om at jeg hele tiden har alle de jeg vet om i byen min, når jeg snakker om varme og omsorg. Og prøv å gjøre det ganske enkelt. Altså hvis jeg baker boller, da, hva med å ikke sette frem en liten skål framfor døra til naboen? Hvis det går ut, hva med å liksom bare si hei? Et eller annet sånn som jeg faktisk har merket at vi har blitt litt bedre på i byen vår. Altså, jeg sier hei til folk nå, jeg bare jeg går 5 meter ut forbi døra. Og før så måtte du liksom komme et stykke inn i marka før du begynte å si hei. Og det er solidaritet og fellesskap for meg, en dimensjon. Ja, Lise, mange av dine 90 000 medlemmer kan jo være noen av de vi nå snakker om, og som Kari kommer inn på også, som føler kanskje ekstra sterkt på ensomheten og utenforskapen i påsken. Hva er din hilsen til dem, Lise? Nei, det må jo være at vi er der. Vi syns kanskje ikke så godt i disse tider, og vi er litt lengre unna enn vi pleier å være. Men dere skal vite, på en måte, dere skal vite at vi er her. Det er viktig. Og så, ja, nå skal vi holde 2 meter avstand, men vi kan fremdeles møtes ute og være 2 meter unna, og forhåpentligvis så kan vi, jeg er enig med Kari, det kanskje skal bli litt flinkere til å si hei, og så tror jeg det er litt måten vi møter hverandre på, også digitalt og på nett. Det hadde jo vært fint om vi kunne ha noen dager hvor vi lot det positive skinne mer enn det vi irriterer oss over, for eksempel. Så prøv å sette seg enkle mål, prøv å finne noe som du har lyst til å gjøre. Om det så nå er gått, si hei til noen du ikke har sagt hei til før, men rett og slett vite at vi er her, og det spiller egentlig ikke rolle hvor du er, så lenge du vet at folk hvertfall er med deg. Og så kanskje du skal ringe noen du aldri har ringt før, og hvis alle gjør det, så er jeg helt sikker på at noen som ikke har fått en telefon før, vil få den. Kari, du har jo allerede slått mange spor i Norge, altså du er for det første første kvinne biskop i Oslo. Men du har i mange år vært bymisjonsprest ved Bymisjonssenteret Tøyenkirken. Og du kjenner kanskje de vi i litt sånne generelle politiske, historiske terminologier omtaler de som sitter nederst ved bordet. Mange indikasjoner viser jo nå at den psykiske helsa i Norge er alvorlig forverret under pandemien. Psykiske lidelser er vår tids største folkesjukdom, spesielt blant for eksempel unge. Hva tar du med deg inn i den jobben du har nå som biskop med bakgrunn i erfaringen fra Bymisjonssenteret Tøyenkirken?
i å håndtere de utfordringene som kommer, fordi vår nasjon er jo alltid tuftet på i sorg og kriser å ha blant annet sånne som deg da, biskoper, selv om man, altså, man må ha et sted å føle trøst, føle nærhet, føle en åpenhet. Hva tenker du om erfaringen fra bymisjonsjobben din i Tønkirken før pandemien, og opp til at du nå står i pandemien som biskop? Jeg tenker jo at jeg er nettopp biskop for den gjengen som jeg har blitt godt kjent med før jeg ble biskop. Og når høytiden nærmer seg, så har jeg praktisert at da prøver jeg å ikke være veldig inn i kjernefamilie. Men jeg pleier å delta. Nå i det siste så har jeg vært innom Oslo kongresssal. Men det å gå ute og det å legge til rette for at folk kan møtes. Og det er forferdelig vondt når vi ikke får til det nå, men jeg vet at i Tønkirken i bakgården der så serveres det suppa. Og jeg vet òg for alle jeg har snakket med og hører fra, at det er ikke sikkert at det er pandemien som til sjuende og sist slår enkelte ut. Men det er denne plassen som en har blitt vant med å gå, det er jo at den døra er stengt. Det er mennesket som sa hei til deg i Frelsesarmeen eller Bymisjonen eller på møtestedet, det er et stort savn. Så svaret på det du spør er at det er en del av meg å ha alle i hjertet, og jeg hører og får ofte tilbakemelding hvis jeg oppfører meg eller sier noe som høres ja, arrogant eller for middelklasse eller borgerlig ut. Så jeg kjenner på den forpliktelsen, da gjør jeg. Og så vet jeg òg at Kirkens SOS blir jo brukt som aldri før, og vi og jeg er òg veldig mye til stede på det som heter nett og digitale flater, og det er mulighet til å gå inn der og tenne lys. Jeg får ofte melding av biskop, tenn et lys for meg, be for meg. Og det er det mange av oss i kirka som driver på med nå. Og det syns jeg er veldig godt, å få være en sånn åndelig bensinstasjon da, i denne tida. Det var et fint uttrykk, åndelig bensinstasjon. Ja. Det passer jo både inn i klimakampen og andre verdikamper. Lissi, Delta og fagbevegelsen har jo utvilsomt vært en pilar i utviklingen av det norske demokratiet og velferdsstaten. Og de verdiene vi nå snakker om, likeverd, solidaritet og retten til et anstendig arbeidsliv for alle, er sentrale verdier. Men nå snakker vi også om de som er utenfor arbeidslivet, altså de som ikke er i jobb, de som sitter nederst ved bordet, som Kari besøkte julaften når han gikk rundt i Oslos gater. Har fagbevegelsen vært litt for lite opptatt av de som står utenfor arbeidslivet i forhold til hva vi har vært opptatt av de som står i arbeidslivet? Ja, men det tror jeg vi er, fordi det er på en måte litt i nedfelt og litt i oppgavene våre at vi i hovedsak skal ta vare på de som er inne i arbeidslivet, og elever, studenter og lærlinger. Så jeg tror definitivt ikke vi har vært nok opptatt av de som står utenfor, og så får vi definere hvordan vi også kan bidra til å bli bedre der. Jeg tror det viktigste er at man i tillegg til arbeidsoppgavene sine også er et godt medmenneske og faktisk ser alle. Ja, Kari, du er jo også som biskop arbeidsgiver, og Delta organiserer jo gjennom yrkesorganisasjonen kirkeansatte, blant annet klokkere, menighetsforvaltere, kirketjenere og kirkegårdsarbeidere. Og tar jeg ikke feil, så tror jeg vi har en prest, en, to eller tre medlemmer av dem også. Alle skal med her. Hvor viktig ser du på det organiserte arbeidslivet i din jobb som biskop? Nei, jeg har alltid vært organisert selv, og det er jo noe grunnleggende for demokratiet vårt. Og nettopp for, hvis vi nå tar opp ordet solidaritet igjen, så er det noe jeg støtter opp om og deltar i, og går i de fleste tog som jeg kjenner er viktig at jeg skal gå i, for å si det sånn. Men det som er viktig for meg som arbeidsgiver og biskop nå, det er jo nettopp at den organisasjonen jeg leder faller jo sammen hvis ikke alle kjenner at de er en del av at det at kirka skal gå og få holde åpent og stå. Så det å verdsette det arbeidet som
de som er organisert hos deg gjør, det har jeg lyst til å bare si takk for. For det er jo sånn i en fagorganisasjon at noen er kanskje de som står forrest. Altså jeg er jo ganske synlig. Men hvis det ikke hadde vært for at noen hadde åpnet opp en dør eller holdt kyrkjegården i stand eller vært der og åpnet, så hadde... Og dette sier jeg ikke bare liksom sånn på smisk og tull. Det er takk. Og jeg håper at du kjenner at du er verdsatt. For det har jeg veldig lyst til å si til deg. Takk. Hva sier du til det, Lise? Du organiserer jo medlemmer fra barnepleieren som tar imot barnet når det blir født, til kirkegårdsarbeideren som avslutter det hele ved å gravlegge deg. Hva sier du til det biskopen sier? Nei, først og fremst er jeg veldig glad for at du er så tydelig og sier det så godt, fordi at vi trenger ledere som står frem og tør å si det høyt. For vi er jo helt enige, det er jo helt avgjørende at vi står sammen når vi skal løse oppgaver, og vi gjør det best når vi kan bruke all kompetanse og bruke de hodene og de varme hendene vi har til å gjøre best mulig jobb på alle mulige måter. Så jeg synes du sier det veldig godt, og jeg er veldig takknemlig for det, og håper at mange ledere hører på dette her og tar det til etterretning, og vi er jo også tydelige mot politikere, mot arbeidsgivere generelt. Det hjelper ikke å tenke det inni seg, det er veldig viktig også å være tydelig ut, så jeg er glad du er tydelig ut, og jeg håper du er det også, og det tror jeg du er, i din egen organisasjon, så alle er sikre på hvor biskopen står enn i sånn måte. Så det setter jeg veldig pris på at du sier. Til alle de viktige medarbeiderne som er organisert i Delta, men selvfølgelig alle de som jobber innenfor ditt område. Så det er veldig, veldig bra. Jeg leste, Kari, et intervju med deg i A-magasinet for en tid tilbake, hvor du blant annet har full støtte til prestestreiken, og du er en tydelig, radikal røst i forhold til det organiserte arbeidslivet når det gjelder arbeidstakers rettigheter. Hvor viktig vil du si for eksempel at i den pandemien vi er nå, hvor blant mange av våre medlemmer i Delta står i første linje, hvor viktig er nettopp i kriser og konflikter det organiserte arbeidslivet, og hvor mye mer bør det egentlig verdsettes når vi ikke har kriser og konflikter, hvor man tar ting for gitt? Nei, der ser jeg frem til den samtalen vi skal ta i årene som kommer. Hvem var det som holdt landet vårt oppe? Og det ser vi jo igjen og igjen, at kanskje de som en tar for gitt, nå er det jo store deler av helsesektoren og omsorgssektoren, men også renholdsbransjen og, ja, og butikkene, altså vi kan snakke, hva vil skje nå etter? Jeg bidrar gjerne med også å stille meg i den stemmen. Ikke fordi jeg ikke vet at jeg er biskop og åndelig leder, men dette handler jo om menneskeverd og det at vi aldri skal ta hverandre for gitt. Så jeg vet ikke om det var noe svar, men jeg ser jo noe der som jeg gleder meg både som samfunnsborger og Kari og menneske her i dette landet vårt. Hvordan, det er fort lett å glemme når alt er over, men det er en god del folk her, og en god del innsats, og en god del, altså, bare tenke på hvor mange som har strukket seg nå, for at vi kan sitte her og snakke. Det er, igjen, altså, respekt. Og mange av mine folk også har strukket seg veldig, altså, vi har jo fått de samme smittevernsrutinene og påbudene som alle andre, men det å kunne bidra med å gi verdig avsked til folk, det å kunne tilby små dåper og vielser, det å kunne være der ansikt til ansikt med de få menneskene som vi har lov til å ha det med, men nettopp sånn at samtalen kan kjennes verdig og god, der vet jeg også at mange i kyrkja har strukket seg langt nå, fordi vi vet hvor livsviktig det er. Ja, Lise, det biskopen sier nå må betraktes som en kjempe moralsk støtte til også noe annet som har skjedd denne uka, nemlig de innledende mellomforhandlingene mellom LO og NHO for årets mellomoppgjør som startet på onsdag.
Hvordan tolker du biskopens signal om å si fra og anerkjenne når denne pandemien er over, de som har stått i første linje? Nei, først og fremst er det viktig å si at IS definitivt er en part der, og Delta er part gjennom IS. Men jeg tror det viktigste du sier det er, og det er jeg helt enig i, og så kan vi si det vi skal inn i nå, er jo at det er veldig hyggelig å få gode ord og klapp, men det må også synes i lønningsposen, og det synes våre medlemmer, og det er det man også kan lese litt ut av det som skjer på nett og engasjementet ute. Så det er noen sånne ting som skjer mellom partene og er ganske viktig også, og det skal bli spennende å se hvordan vi skal kunne klare å lande det, fordi at medlemmene våre skal ha sin del av verdiskapningen som Norge gjør, og at den ikke bare skal gå til noen, det tror jeg liksom er en sånn grunnpilar og er ufravikelig, så der blir det nok noen tøffe kamper fremover som vi skal stå godt i. Men du sier noe annet også, for du sier det at, sånn som jeg oppfatter det i hvert fall, at for at man skal ha tillit i kriser og nettopp yte det vi har gjort nå i det vi har stått i, og som du sier, enten det gjelder skole eller barnehage eller renhold eller butikk eller fødsel eller begravelse, så betyr det at det er noe man opparbeider over tid, og det, du kan ikke bare hoppe ut og inn av en tillitsverden, og du kan ikke hoppe ut og inn at du har parter som på en måte spiller sammen, for skal man spille godt sammen så må man bygge det over tid. Så jeg tror nå må vi komme oss gjennom det vi er i nå, og det kommer jo til å komme nye ting. Og la oss nå håpe at vi virkelig bygger på det vi har lært her i denne tiden som vi har blitt tvunget til på en måte. Til å gjøre oss bedre skodd for fremtiden, ha tillit og litt mer respekt for hverandre. Og faktisk se alle de som gjør en fantastisk innsats der ute. Og kanskje også hver dag være litt tydelig på å si det høyt. Så vi skal kjempe i lønnsoppgjøret for hva vi mener våre medlemmer skal ha. Men det dreier seg også om hvordan du skal bli behandlet på arbeidsplassen din, og hvordan du skal bli sett på arbeidsplassen din fremover. Ja, Kari og Lissi, det nærmer seg palmesøndag og påske. Jeg har to barn, Kari, og den ene sønnen min har fortalt at jeg skulle møte biskopen. Ja. Han er 8 år, så han er opptatt av hva som skjer i verden. Og da var liksom spørsmålet hva, det der med påskekylling og påskeegg. Og da må jeg si at for en som er i Groruddalen, som har lest lite om, kanskje jeg burde ha lest mer i min barndom, men jeg har jo noe kvalitativt personell. Hva betyr egentlig påskekyllingen og det påskeegget i forhold til påskas innhold? Ja, du spør. Ja, jeg skal sende deg det. Jeg kan si det sånn, jeg spør på vegne av en god venn, altså min spørsmål. Ja. Nei, det er jo påskeegg og egg generelt er jo et fruktbarhetssymbol. Og ganske tidlig så ble egget og kyllingen, og at kyllingen kakker seg ut av egget, det er rett og slett et bilde på oppstandelsen. Så det kan dere tenke om dere vil når dere spiser egg og den kyllingen. Så både sånn fruktbarhet, nytt liv, men akkurat det der kakke på, sånn som Jesus påskemorgen, mange får jeg håpe kan enda påskemorgen slukke sorgen, og hvis ikke så håper du får høre det på en radio nær deg i påsken. Men det er der det ligger. Så, og så i Tyskland så har de hatt noe som heter hare, påskehare, og det vandret over til USA og ble Easter Bunny. Og de av oss som har møtt harer kan jo tenke at det er et eller annet med fruktbarhet her også, som gjør at det har blitt et sånt påskesymbol. Men det er liksom påskekyllingen som har vært vårt norske egg. Jeg strør de utover bordet i all slags fasonger og maler på egg. Så hils på vegne av gutten. Det skal jeg gjøre, og tusen takk for svaret. Men Kari og Lissi, nå er det påske. Tillater meg å spørre, hva gjør biskopen i påsken? Altså, biskopen i påsken blir brukt som biskop på den måten at jeg skal delta i masse digitale sendinger. Og jeg skal, som Oslo biskop alltid gjør, ha første påskedags gudstjenesten fra Oslo Domkirke. Men da blir det alle dere på skjerm som blir menighet, men trompeter blir det i hvert fall. Så da gjelder det å fortolke påsken nettopp i denne pandemitiden.
Og så blir det digital langfredagsvandring, og så vet jeg at jeg skal inn og snakke med en del grupper og eldre og studenter på sånn flater. Og så skal jeg jo, fordi jeg er sånn som jeg skal gå rundt i byen. Det gjorde du julaften også, og da leste jeg at du hadde med deg en skuespiller og søkte polititillatelse, men vi håper vel at biskopen i Oslo kan få lov til å gå fritt til Oslos gater uten å søke polititillatelse, så strengt. Det var godt du sa, Knut Roger, men det er litt sånn fra min bymisjonserfaring når vi hadde stall og sånn ute. Og det er ikke snakk om bare en etat, det er jo masse etater som jeg skal søke hvis jeg vil gjøre noe i byrommet, og det er greit. Men jeg fikk veldig hyggelig svar fra politiet, så det var jo fint. Mm. Da kan du si at du har delta i ryggen, i hvert fall. Vi støtter det arbeidet du gjør. Ja, Lissi, hva gjør du i påsken? Nei, jeg skal prøve å være sammen med noen av mine venner, og så tror jeg noe av det blir da digitalt, siden jeg skal være flink og følge selvfølgelig alle påbud som er i forhold til å hindre mer smitte. For det gjelder å henge gjennom påsken, så håper jeg kanskje at det blir såpass vei at det går an å gå noen gode lange turer og kjenne litt på å være ute. Og så skal jeg kose meg over at dagene blir litt lenger, og så skal jeg gjøre det Kari sa i sted. Jeg liker veldig godt å se når småblomstene og villblomstene begynner å stikke opp og vise at det, uansett hvor trått det er, så kommer det nytt liv, og det kommer lengre dager og litt varmere dager. Og det liker jeg, og det skal jeg sette pris på. Jeg utfordrer deg nå, Lise, først, og så deg, Kari, til å sende en hilsen, påskehilsen, til de som har sett på denne sendingen. Lise først. Ja, da vil jeg ønske dere alle sammen en riktig god påske. Enten du er hjemme, er permittert, er i karantene, og ikke minst hvis du skal på jobb og fremdeles gjøre en fantastisk innsats, slik at hele Norge og hele arbeidslivet og alle tjenestene våre går rundt 24-7 hver eneste dag gjennom hele påsken også. Tusen takk for innsatsen, enten du gjør det ene eller det andre. Finn litt lykke i noe du setter pris på. Pass på deg selv og de rundt deg. Vi står igjennom dette her. Vi skal stå det av. Det er lysere dager. Og kos dere som best dere bare kan. Og da, Kari, en hilsen fra biskopen til våre. Takk til deg som ser på fra Oslo biskop òg. Må du få en så god påske det bare går an midt i alt dette. Må du kjenne at du er verdifull som den du er, og at det sammen så kan vi kjenne på et fellesskap, at vi blir båret, at det er noe som heter håp, og håpet blir aldri avlyst, og at vi skal møtes igjen. Men akkurat nå, hold ut og hold sammen, og hold godt rundt deg selv. Takk. God påske. Gode ord fra biskopen i Oslo, Kari, og fra Deltas leder, Lissi. Og fra meg ønsker jeg også deg som har sett på en riktig god påske. Ta vare på dere selv. Det går mot lysere tider. Og fredagspraten er tilbake nå etter påske om 2 uker, fredag 9. april. God påske og takk for i dag. God påske. God påske.